Salam alle barna! Er dere her også? Det var utrolig hyggelig og veldig beroligende å se dere igjen. Fordi som dere vet, så er jo jeg helt alene. Jeg har klart å gå meg bort. Jeg snudde meg, og vups, så var Walid og onkel Qutaysh borte. Og jeg har heldigvis klart å finne meg en hule. Og i den hulen her, så har jeg med meg den lanternen som søster sa har lagde. Den gir meg både varme, og den gir meg lys. Det er jeg veldig glad for. Og som dere ser, så er jo jeg en hule. Men visste dere at profeten Mohammed, fred være med han, vi kan lese en salawat sammen. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Profeten Mohammed fikk jo Koranen åpenbart i Ghar-e Hira, i Hira-hulen. Derfor så føler jeg meg litt trygg å være i en hule akkurat nå. Ja, det gjør jeg. Men barna, det jeg tenker, nå er det natt, det er veldig mørkt. Jeg tenker å legge meg, jeg sover trygt her, og så står vi opp i morgen og prøver å lete etter Walid og onkel Qutaysh. Og da håper jeg at dere kan hjelpe meg. Ok? Kan dere hjelpe meg? Ja, tusen takk! La oss nå høre på en fortelling sammen før vi legger oss. Kanskje jeg klarer å sove litt bedre. Ha det. Salam, kjære alle barn. I dag har jeg tenkt på noe som jeg vil dele med dere, og jeg lurer på om dere noen gang har tenkt på det samme. Og det er det at vi mennesker, vi er ikke alltid perfekte, og de rundt oss er heller ikke perfekte. Det er dermed veldig naturlig at vi gjør feil iblant. Og noen ganger i samtaler og diskusjoner så kan vi såre andre mennesker med våre ord, mens andre ganger så er det de som sårer oss. Og når vi blir såret så kan vi bli veldig sinte og veldig sure, og kanskje vi til og med bestemmer oss for å slutte å snakke med denne personen som såret oss. Allah vet hva vi føler, og han vet hvor vanskelig det kan være å tilgi. Men han ber oss likevel være den gode personen som både tilgir og glemmer. For hvordan tror dere vi hadde følt oss om våre venner ikke hadde ønsket å tilgi oss for den lille feilen vi gjorde? Vi hadde sikkert ikke følt oss så bra. Jeg vil at vi skal se sammen på en veldig fin historie som snakker om tilgivelse. Den handler om en veldig kjent leder som heter Malik al-Ashtar. Han var en leder under Imam Ali. Og en gang han gikk ute i gatene i Kufa i Irak, så var det en mann som så han. Og denne mannen så at Malik var skallet på hodet, og dette syntes han var veldig morsomt. Og så for å få folk til å le, så gikk han og klappet Malik på hodet. Men Malik, han reagerte ikke. Han så ikke engang opp for å se hvem denne mannen som klappet ham på hodet var. Folk rundt ble veldig overrasket, og de begynte snart å snakke om hvor ydmyk Malik var som ikke reagerte, og ikke ble sur og ikke ble lei seg. Men det denne mannen som klappet Malik på hodet ikke visste, det var at Malik er en stor leder som er veldig kjent. Men nå fikk han vite det, og han ble veldig redd, og han begynte å skjelve. Så nå prøvde han å finne Malik. Han lette i alle hjørner og i alle gater, for å spørre han om tilgivelse. Han fant han ingen steder. Han dro videre til hjemmet hans, og vi fant han ikke der heller. Så dro han videre til Masjid al-Kufa, hvor han fant han stående i bønn. Denne mannen satte seg ned og ventet stille og rolig på at Malik skulle bli ferdig med bønn, for å be om tilgivelse. Når Malik var ferdig, så gikk mannen bort til han, med hodet bøyd ned i skam, og spurte veldig ydmykt om tilgivelse. Malik løftet opp hodet til denne mannen og sa, «Men du, jeg kom til moskeen for å be om tilgivelse for deg, for at Allah skulle tilgi deg.» Og denne historien, kjære barn, den er så utrolig fin, og det er så mye lærdom vi kan ta fra den. La oss alltid holde oss unna pinskap og stolthet. La oss tilgi andre slik vi ønsker å bli tilgitt. For vi, som jeg sa, er ikke perfekte, og vi spør ofte Allah om tilgivelse for våre synder, og slik vi vil at Allah skal tilgi oss, så bør vi kunne tilgi andre mennesker. Som jeg sa, så var Malik en leder under Imam Ali, og Imam Ali har blant annet sagt at den beste gjerningen til en god mann, det er å tilgi og glemme. Imam Ali sier også videre, ikke vær rask med å dømme en mann for en feil han har begått. Så kjære alle barn, jeg håper at vi tar lærdom fra denne historien, og blir flinkere til å både tilgi og glemme.
Og så håper jeg at vi ses igjen til neste gang. Ha det bra! Mohsin! Hva er det du driver med? Deg igjen, det er ikke deg jeg vil finne. Herregud, jeg vil lete etter Mohsin, jeg! Ja, det vil jeg også, men jeg møter på han hele tiden. Herregud. Jeg har en idé. Jaha? Jeg har en plan. Ok. Følg med nå. Husker dere hvordan jeg fikk Polito forsvinne i førre episode? Kanskje! Kanskje! Jeg kan hente Mohsin tilbake på den samme måten. Okay, ja. Er dere klare? Abra! Kadabra! Nei. Sem! Salabem! Hva er dette for noe? Det er en halsvett aubergine! Det var ikke Mohsin. Nei, det var ikke Mohsin. Jeg tror du legger den her tilbake. Der, ja, jeg tror det. Ja, jeg tror det. Mens han der prøver å finne Mohsin ved å grave opp grønnsaker og frukt og alt som er, så må jeg fortelle dere hvorfor det er viktig å ha gode venner. Gode venner, de tar vare på hverandre i tykt og tynt. Yes. Og nå er Mohsin ute, og vi vet ikke hvor han er. Det er mørkt ute, det er kaldt ute, det er masse bjørner og ulver ute. Og vi har hatt han være alene i 3, 4, 5, 6 dager. Ja. Ja. Jeg vet ikke hva han spiser engang. Ja. En god venn er veldig viktig å ha når man har det dårlig. Mm. Og nå tror jeg Mohsin har det veldig dårlig. Ja. Jeg vet hvem profetens beste venn var. Vet dere det? Spør mamma og pappa. Vi vet det sikkert. Yes. Jeg teller til 3. Hvis dere ikke har svaret enda, så skal Khotej gi dere svaret. 1, 2, 3. Ok, alle sammen som tror de har rett, de skal si samtidig som Khotej navnet på profeten. Vent. Jeg tror profeten hadde veldig mange venner. Det hadde han. Og veldig mange av dem var veldig gode også. Det er helt riktig. Ja. Så la oss, mens vi tenker, og vi tenker sammen, kanskje dere kan spørre noen hjemme? Ja, gjør det. Da skal dere komme med 5 venner som profeten hadde. Riktig. Ok. I mellomtida så ser vi på en aktivitet. Yes! Sammen. Velkommen til en ny episode. I dagens episode skal vi lage en herlig og liten sadaka-boks. Bli med, så får dere se hva vi trenger for å lage denne, og hvordan vi lager den. For å lage denne fine sadaka-boksen trenger vi dorull, noe å tegne med, tusj, maling, ønsket farge, klistermerke og noe som er litt tykkere enn silkepapir. Dette kalles for kreppapir, tror jeg. Og saks. Og for å ikke glemme, vi trenger også gummistrikk. Vi starter med å male dorullen vår. Det er ikke selve dorullen, men det innerste laget. Og jeg har en som allerede malt her. Legger denne til side. Når dorullen er malt, og den har tørka, så kan vi starte med å presse den ene siden nedover. Sånn. Tegne. Rektangel. Dette skal være åpningen som vi skal putte inn penger i og klippe. Siden her kan vi
litt innover. Så kan vi skrive sadaka på en navnelapp. Klistre den. Denne roller den sånn. Så kan vi gå videre. Plassere dorullen på det papiret her, bare for å se liksom, hvor mye vi trenger. Kanskje så mye. Det papiret over den rullen vår. Prøv å forbinde det. Gjør det sånn at vi er fornøyd med hvordan det ser ut. Og sette strikken over her. Synes det ble veldig fint det. Vi gjør det samme på andre siden. Jeg tror kanskje jeg har brukt to gummistreker. Nei, det skal jeg ikke gjøre. Nei, der var det. Vi setter det andre papiret. Jeg er veldig, veldig fornøyd med hvordan resultatet ble. Jeg kommer til å legge den her, og huske å legge inn sadaka hver eneste dag i ramadan. Jeg håper dere gjør det samme. Vi ses på neste episode med ny aktivitet. Masalama! Wow! Det var en skikkelig bra aktivitet, altså. Fantastisk aktivitet, det synes jeg absolutt. Veldig praktisk var den også. Det var veldig fint. Men dere der hjemme, nå har du hatt noen minutter på å spørre mamma, pappa, bestefar, bestemor, søster eller bror om følgesvennene eller venner av profeten. Fem personer skulle dere velge ut. Av disse fem vil vi at vi sammen skal velge den beste av dem alle. Hvem var det? Det var ingen andre enn Imam Ali alaihissalam. Også profetens fetter og svigersønn. Han var den første støttespilleren til profeten, som holdt følge med han og var trofast under hele hans liv. Men vet du hva? Vi kommer tilbake til Imam Ali senere i vår ramadan-utgave i år. Det gjør vi. Men du, ja. En annen ting jeg har lyst til å snakke om i dag, det er at hele dette opplegget med at vi har mistet Mohsin, det er jo en liten ulykke. Ja, det var det. Ikke sant? Det er en ulykke vi har hatt. Og vet du hva det er som kan gjøre sånn at vi kan unngå ulykker i vårt liv? Det er mange måter å unngå ulykker på. Først og fremst prøve å unngå dem fysisk, men noen ganger så er det vanskelig. Og da har Gud gitt oss en gave i islam, hvordan vi kan unngå ulykker. Og det er ved å gi sadaka. Sadaka. Dette er penger da, som går til
fattige mennesker ja. Som trenger det mest. Mm. Sadaka på ja. Norsk almisse. Du donerer for å hjelpe andre. Yes. Og som dere så, søster Sahar lagde denne fine sadaka-boksen, mm. som dere kan ha hjemme. Og i den så kan man legge litt sadaka for å prøve å hjelpe, for det først og fremst, hjelpe mm. fattige mennesker, mm. og samtidig be til Gud om å holde ulykker unna mm. oss selv. Så jeg har et forslag. Mm. Desto flere som blir med oss og gir sadaka, desto større sannsynlighet er det for at vi finner Mahsin. Yes. Så hvis, men nå, nå tenker jeg at mens vi fortsetter å lete til Mahsin, ja. Så kan vi høre på et bidrag. Ja. Er det klare? Mens dere hører på et bidrag, spør mamma og pappa om litt sadaka gir bort. For et nydelig bidrag. La oss alle sammen lese en høy salvat for dette bidraget. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. I dag skal vi lese suratul A'la. Jeg kommer til å lese sakte med en høy stemme, slik at dere kan prøve å lese sammen med meg der hjemme. Vi begynner alltid med A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِنْ نَفَعَتِ الذِّكْرَى سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العلي العظيم. Tusen takk for i dag. Husk å abonnere på YouTube-kanalen, så ses vi igjen i neste episode. Ha det bra!